Nå det snart 10 år siden dere slo igjennom. Det har vært litt av et 10 år, og det har toppet seg de siste par årene. Ylvis 3, siste resten av forestillinger. Ja, nå begynner det å nærme seg slutten. Vi får med oss Tysvær og så Odda, så vi ferdige. Rett og slett. Hvordan det, Bård? Nei, for oss det helt fint. Man spiller en forestilling i gode, nesten 3 år har vi holdt på med denne her. Faktisk. Men det har vært litt sånn av og på, da, så vi er jo ikke leie. Nei, vi er ikke leie, men det er jo det er helt greit å ste en forestilling til hvile. Går det an å si? Ste. Ja. Og senker ned i radiojorden, eller showjorden. Så, for det er det som er med oss, at det er først da det åpner seg nye kanaler som vi kan jobbe med da. Hvis vi skal for eksempel lage en ny forestilling, så klarer vi ikke helt å komme i gang med det før denne her er ferdig. Så nå er det da muligheter for å gjøre nye ting. Og denne har jo, hvor mange det som sitter her? Det 100 000 rundt der? Det ligger i det, mente jeg sjefen deres i Stage Racer. Ja, det er noe sånt. Ja. Jeg vet ikke, 80-100, noe sånt. Vi bare, så lenge det er mange 100 000, holdt på å si, så er vi happy, kan vi si. Mye penger på konto nå da, eller kom det veldig lenge på? Du aner ikke. Ja. Nei, det er noe. Mye folk med. Ja, og så det gått en del DVD-er da, 50 000 av deg det tallet jeg har fått oppgitt, og allikevel altså så det mulig å reise rundt med show i etterkant. Ja, det er litt sånn eplekjekt egentlig, å først spille forestillingen og ha den liksom på TV 2 ganger, og så selge 50 000 DVD-er, og så likevel prøve å reise på tur. Men det er noe med det. Det var en del steder vi ikke hadde fått spilt. Vi har for mange henvendelser for de små stedene som vi ikke hadde vært på. Og for oss som ikke hadde spilt på en stund da, så er det sykt kult å reise ut nå før jul, liksom, og få en sånn siste tur. Og det har bare vært helt sykt topp stemning, altså, hele veien. Ja. For dere var Bømlo Kulturhus i går? Ja, det var helt legendarisk. Det var så rett og slett blodfett. Ja vel, hva gjør en forestilling god i forhold til publikum, liksom? Nei, det har bare med hvordan de svarer på tiltale, holdt jeg på å si. Du merker jo om folk koser seg eller ikke. Og med en gang de koser seg, så gir jo vi mye mer, og så blir det en god sirkel. Vi er veldig uprofesjonelle sånn sett. Ja da. Hvis det er dårlig publikum, så vi leverer elendig. Og heldige på Bømlo i går, for jeg er ikke så sikker på at publikum hadde respondert så positivt hvis dere hadde vært negative. Nei, det var det, vet du. Ja. Men dette da Ylvis 3, men innimellom her så har dere jo gjort en del forskjellig. Dere har gjort flere TV-serier for TV Norge, NRK, radio, TV. Nei, det P3, mener jeg. P3. Så det blir jo hva har det gjort? Gjør det noe med forestillingen der underveis? Lar dere påvirke de andre tingene dere gjør? Det kan godt hende, det vet vi vel egentlig ikke. Men, nei, det er vanskelig å si hva som påvirker en forestilling. Sant? Den er jo bare et resultat av ting vi har lyst til å gjøre. Og hvorfor vi får lyst til å gjøre de tingene, det er jo ikke lett å si. Det er mange som spør sånn, hva gjør man for å hente inspirasjon? Og det eneste svaret på det er vel egentlig at man ikke legger seg ned og dør. For alt annet vil jo inspirere deg på en eller annen måte. Så det er jo liksom ikke noe... Det er ikke sånn her... Jeg reiser ut til den lille viktorianske hytten min ute i havgapet der jeg ser havet, måkene og sulene som flyr. Har du fått deg en viktoriansk hytte, eller? Nei. Jeg sitter hjemme på dataen. Blir inspirert som bare juling. Gå på Google Earth. Det det, ja. Men sist, da var du opp til en veka her, for at dere spilte en del show på festiviteten for en del år tilbake, og da var det fly, sånne radiostyrte fly som stod i hodet ditt, var det ikke det? Jo, det er jo lenge siden. Har du vokst da ifra det? Ja, på en måte. Nei, vi var i Oslo med denne forestillingen her for ikke så lenge siden, og lå der en stund. Og da kjøpte hele bandet og hele gjengen, jeg tror det var 6-7 radiostyrte helikopter. Ja, vi hadde 7 helikopter i produksjon. Vi fløy inne på, du vet, det er altså himmelen for et radiostyrt helikoptercrew, som vi kaller oss da. Vi kaller oss lille crewet. Og det er jo å komme i en stor sal, ikke sant? Det er med masse myke seter der helikopterne når de krasjer, for det gjør de jo ofte. Detter de bare ned på setene. Det er like perfekt. Men en liten anekdote er at når jeg da skulle lade det opp igjen for å se om dette var gøy å fortsette med, så eksploderte hele helikopter når det stod til lading, og tok fyr, så huset mitt begynte nesten å brenne. Oi, hjemme? Ja. Stikkflammer. Og så var det slutt med helikopter. Da var det no-go area. Ja, nei, da var det ikke vits å ta det opp igjen. Nei. sånn er det når dere leker dere. Men for det gjør dere. Dere ikke slutte å leke. Nei. Det må vi bare. Det er moro, det. Jeg kjøpte meg nettopp en sånn traktorgressklipper, sånn som du sitter på. Har du ikke bruk for det?
Men vi måtte bare kjøpe en brukt den, altså. Kostet ikke mye penger. Kjøpte du den på, var liksom... Nei, du måtte prøve. Jeg tenkte at det å gå og klippe plen, er ikke det litt 1994? Jaha. Så nå må man sitte på. Og det er da jeg må selvfølgelig stille det ultimate spørsmålet. Hvor mange kvadratmeter har du å boltre deg på med den? Foreløpig har ikke jeg plen. og hvis du skal få plen på den tomten du har, så kommer det til å se forferdelig dumt ut. Det blir liksom lukeparkering med denne traktoren. Ja, nei, det gjør jo ikke det. Det er nesten 2 mål. Er det? Nesten 2 mål uten... Halvannen mål, da. Okay. Det er 15 000 kvadratmeter, da. Du har en jobb å gjøre før du kan bruke traktoren, tror jeg. Ja, jeg har det. Jeg har, har du noe sånt som du har anskaffet deg for å sørge for at det ikke blir helt 1994? Ja, jeg har sånn hekkesaks, altså sånn motorisert, så går sånn tjakk, med sånn sagetenner. Fantastisk maskin. Han kan ta 28 mm tjukke stammer og knekke de av som små strå. Aha. Så, men jeg har ikke hekk, da. Har dere behov for å bytte en redskap i det tilfellet? Nei, jeg har plen. Du har plen, og du har... Jeg har hekk. Kanskje vi skal bytte? Ja. Jeg har bare ett behov. Jeg skal kjøpe meg gravemaskin, tenkte jeg. Men jeg har ikke noe å grave på, så det får bli med ideen. Det er forferdelig dyrt da, kanskje holde på. Men dere er litt sånn, jeg så på en sånn fancy, folk som hadde intervjuet dere, at en del av de tingene som dere tjekket som dere gjorde i TV-serien, det var å kjøre litt sånn gaffeltrykk, var det det? Nei, monstertrykk. Monstertrykk, ja, for all del. Gaffeltrykk og monstertrykk er jo mye det samme. Mye av det samme, men det er bare litt forskjellig antall hester. Det er 2 nuller ekstra på. Den monstertrykken jeg kjørte hadde 1500 hestekrefter. Og det var noe, det jeg tror det gøyeste jeg har gjort i hele livet. Mye gøyere enn fødselen til ungene mine og alt. Det var helt topp. Det er typisk sånn som du sier når du er på turné langt vekk fra familien. Ja, fødsel er oppskritt. Ja, det er oppskritt. Neida, men det var skikkelig, det var blodfett, altså. Jeg hoppet over biler og holdt på. Det var helt fantastisk. Ikke redde for å bli skadet, og ikke ble du skadet? Nei, jeg valgte bare å drite i frykten der, fordi at hvis du begynner å tenke, så er det jo alt mulig kan det gå galt. Han gikk jo på hodet rett før sending der, og brukte 1 liter i sekundet, den bilen. 1 liter i sekundet. Det er ikke verst. Rein metanol. Det gjør ikke traktoren min. Nei, ja, helt sikkert ikke. Helt sikkert ikke. Og du har ikke kjørt siden, eller monstertrykk? Nei, jeg tror det er få anledninger i livet man har til å få kjøre monstertrykk, altså. Det er så lite monstertrykkmiljø i Bergen. Veldig lite. Så jeg tror jeg har svidd min sjanse. Jeg tror det gikk 10 000 kroner i fuel på den lille turen min der. På TV. Hvor mange TV-sekunder ble det? Nei, det ble vel kanskje 1 minutt. Ja, et par minutter. Jeg kjørte gravemaskiner, jeg elsket det. Overalt på jord. Når dere nå er ferdige med denne, skriver dere hele tiden, eller har dere... Nei, vi skriver aldri, egentlig. Vi er ikke sånn som man tror at sånne kunstnerfolk er. Vi er jo ikke kunstnere i hele tatt. Det er litt sånn, vi setter premieredatoen, og så når det begynner å nærme seg, så tenker vi, helsike, vi må jo, vi kan ikke bare stå der. Vi begynner med premieredatoen for å skape press på oss selv. Vi begynner med datoen, så begynner vi med litt sånn plakater, artwork og sånne ting, og så begynner vi unngår hele tiden. Liksom, hyre på folk og sånne ting, og så blander vi oss i alt, sånn lyd og lys og bilder, vi blander oss opp i alt det. Og hver gang det er liksom noe som skal gjøres, så er vi sånn, ja, greit, jeg kan klippe deg. Vi kan ta deg. Filme deg, for å slippe å lage liksom innholdet. Til slutt så bare står vi oppe i et hjørne der vi bare må gjøre noe. Og da skriver vi for eksempel 11 sketsjer, og så bruker vi alle 11. Kaster ingenting. Sånn er det. Og dette hadde kommet igjen en løgndetektortest helt uskadd, du sa det? Ja, det hadde det faktisk. Men jeg tror ikke det hadde kommet gjennom på Regiskolen AS. Nei. Jeg tror nok at elever som eventuelt har tenkt å drive med dette, ikke bør høre på denne fremgangsmåten. Nei. Dette er Ylvis Limited. Dette er definitivt ikke det å være skoleflink. Nei, på ingen måte. Nei. Vi har jo blitt spurt et par ganger om å drive sånn coaching, eller liksom komme med, for eksempel i firmajobber og sånt, så skal vi ha sånn sketsjskrivergreier, så skal vi komme inn, og så sier vi bare, vet du hva? Vi har ingenting å komme med. Det er bare, vi jobber mot alle prinsipper. Så... Der går dere søren med glipp av forferdelig mye penger, da. Men det, ja, det kan godt hende. Drivkrafter. Ja. Nok et prinsipp vi ikke har fått med oss. Nei, kanskje ikke. Men det er jo litt å hente i TV også. Hvem er egentlig Norges herligste i forhold til dere? For dere har hatt en sånn serie med det. Norges herligste, hvis du skulle spurt meg da? Ja, da mener du? Da mener jeg han sauebonden, Oddvar Auflem, fra Olden. Ja, der tror jeg vi er skjønt helt enige. Ja, hva var liksom greia med han? Nei, han er bare
helt unik. Han representerer vel på en måte det vi på jakt etter, føler vi da. Nå var ikke det vi som avgjorde dette, det var jo folket som stemte. Men han liksom, han bare en kar som helt unik, sant? Holder på med sitt, og bare merkelig på en eller annen måte. Han ikke noe syk, han ikke noe koko, han ikke noe sånt. Han ikke alkoholproblemer. Ikke noe alkoholproblemer, driver ikke med noe crazy, sånn som du kan sette fingeren på, men han bare en fyr som utrolig spesiell. Og god. Og nå vi jo i gang med... Ja da, du. Ja da, Nordens herligste, altså en slags sesong 2, som da utvidet til hele Norden. Og... vi ferdige å filme dette her, og vi kan jo avsløre såpass at i finalen der, så dukker nok sauebonden opp. Ok, så dere har noen av dem med, så dere var for å vise dem til svensker og finner og dansker og sånt, eller? Nei, det var bare for, altså de med som slags fagpersonell, da kan du si. Innhentet kompetanse ifra. Og han leverer i år igjen, så det er mye fint i den nye sesongen. Altså. I likhet med forrige avslutning på sesongen, så har han da sittet våken hele bussturen fra Olden, over Dovre. Han kunne fortelle at på Dovre så lå det en ihjelkjørt røv. Men det var en kveld, for han var så rød i skinna. Han var så lys i skinna. Dere må ha lært utrolig mye av å møte folk som litt, hva skal du si, bruker uttrykket på en fin måte, spesielle. Ja, vi har lært mye om Saude. Man lærer jo mye ubrukelige ting, da, men nå lærer man det at en fellesnevner jo at disse menneskene har det veldig bra med seg selv. Da. De holder på med sitt, og jeg tror mange av de hadde slått hardt ut på lykkebarometeret. Mye mer enn en aksjemegler fra Frogner. Så det fellesnevner også at de på en måte i henhold til våre standard ligger ganske lavt på... Altså, de har ganske lav standard i forhold til våre... komfortmessig og sånt. Men de driter det. De driter det, og veldig mange av de sånn fysisk ligger godt an. Og de har veldig sånn regelmessig greie. De står opp, så spiser de en boks med tunfisk, ingenting mer. Så går de alltid, og så... Altså, det er veldig sånn sunn livsstil for mange av de. Så det er ganske fascinerende å se. Så rett og slett så har dere fått litt sånn annet perspektiv, men kanskje får særlig via andre typer medier og det som kommer til oss hele tiden, liksom. Ja, dere reiser rundt og møter de. Deilig å se folk som bare man ikke møter. Man lærer også det at når man ser en spesiell kar som man liksom har gått og lurt på i 30 år, hvorfor han går rundt med liksom bare rosa klær. Den dagen du liksom banker på og bare stiller spørsmål derfra, hvorfor går du med rosa klær? Så får du et kjapt svar, og så blir han glad for at han kunne fortelle det, i stedet for at du står og skuler på han. Og så synes han det er hyggelig med besøk, og så får du deg en svissrull, og så er det toppstemning. Litt ekkel svissrull. Ja. Men oppfører folk seg annerledes litt mot dere når de treffer dere etter de har sett dere på TV i en sånn type serie? Ja, det gjør det jo sikkert, altså... Det er jo på en måte en portåpner i en viss forstand, sant? For at hvis man bare som privatperson... Det hjelper jo å ha liksom kamerakrew og sånt med, da. Men man kan jo bare lage et kamerakrew, da. Fake en TV-kanal, så sier vi kommer fra TV Haugaland, og vil gjerne besøke dere. Så går det fint. Ja. Da åpner de dørene. Garantert. Så det er i hvert fall en god idé å ta videre. Har dere endret noe syn på svensker og dansker og sånt når dere er rundt på Nordens herligste der? De er ganske sprø. Kim? Svenskene, de tar vel kaka. Man skulle liksom tro at ikke tyskerne, men danskene, sant, som er på vei ned mot tyskerne, som jo er helt gale, at de var på en måte litt mer sprengte da. Men jeg gir et eksempel på noe svensk galskap der, så dere opptakte. Kan jo trekke frem Wall Winters, som er gift med Berlinmuren, som har vikselspapir på Berlinmuren, og som da gjør alt man gjør med en ekte mann. De har hatt sex og alt sånt. Og som er helt alvorlig på det. Det er en forelskelse, og det er liksom full pakke. Et fullverdig ekteskap. Så det er jo jækla fascinerende. Bor vedkommende i Sverige med en bit av Berlinmuren? Ja, hun har jo fått noen små biter, men... Før det stod hun jo mye frem og tilbake da. Nå er jo han pensjonert, sa hun sier. Så hun har biter hjemme og sånt da. Han var veldig glad i sånne rette ting, og hadde blant annet en 2-toms-4 liggende i sengen sin. Så det var noe greit. Men hun har jo veldig sånn godt eksempel på at hele bygden liksom alltid har gått og bare tenkt at dette er jo et helt spesielt menneske, som jo er sant. Og når vi ringte på der, så ser hun på oss med litt sånn skeptisk øyne, og hva er det nå, og nå skal de le og sånne ting. Så har det gått liksom 20 minutter, og vi har liksom stilt relevante spørsmål. Hvorfor gjør du dette? Ja, og da liksom på en måte forstår det.
så bare løsner hun veldig da, og forteller, og synes det så kjekt med besøk og sånn som det. Og ta oss gladelig med ned i kjelleren da hun har et giljotinmuseum. Ja, det er jo jeg for sikkerhets skyld. Ja da. Ja, jeg ser jo det at jeg har kommet fra det uten, holdt på å si, hodet under armen. Så dette har jo tydeligvis gått bra. Nå får vi se dette på TV da. Det kommer til våren en eller annen gang, vet vel ikke akkurat hvor tid det er. Nei, det er ikke bestemt. Men hva er det som er vårmånedene? Er det mars til... Ja, det er den type... Ja. Men betyr det at dette skal sendes rundt i de nordiske land? Eller bare i Norge? I utgangspunktet er det vel bare Norge, men vi får se da. Det er Norges herligste ble jo sendt i Sverige også, så... Det kan jo være. Ja, det kan Da får dere kanskje være gjester hos Skavlan, for han må ha sånne gjester som slår litt i Sverige også, og det gjør jo dere. Det hadde vært fett. Er dere gode i å knote? De fleste som kommer til Skavlan knoter godt nå. Ja. Snakker litt svorsk og sånt? Ja. Nei, man må bare ikke falle for fristelsen. Man må bare holde på. Svenskene, for eksempel svenske jenter, de liker jo at gutter snakker norsk. Det er jo helt spesielt, men man må jo bare gjøre det. Og vi elsker jo at damene snakker svensk, og det høres jo helt forferdelig ut når de begynner å snakke Når svenskene knoter, så blir det jo helt feil. Hei, jeg er norsk. Så jeg tror det er bare å kjøre Sognamål.